For å være litt alvorlig oppi det her, så vil jeg bare få lov til å si det at jeg synes at det er mange, mange år siden vi har hatt nominasjoner da, som har dekt begrepet rock så godt som de tre nominerte gjør her i kveld. Jeg synes de på en veldig fin måte representerer det som er dagens og framtidens rock-Norge. Og vinneren, Døm Døm Boys. Hei, hei. Det er mange som har en finger med i spillet her da. Kanskje særlig Roger Valstad og Mr. Vikan. Nå vil jeg få beskjed om å ønske hele verden lykke til da. Ha det bra.